Han er der inne. Du, det var det jeg sa. Det var det eneste vi kunne gjøre for å få henne til å slutte med det matet. Ja, det kan ikke være mulig. Ta og fortell det en gang til. Ja, så det var den nydelige dama. Hun satt på en benk sånn som det der i miniskjørt sånn. Og så plutselig så tok hun beina sånn. Og så fløy hun ut fra skjørtet henne. Sa hva det var, jeg? Hun sa det var libress med vinger. Best av alt. Jeg vet hva vi kan bruke det til. De fleste mennesker som røyker ønsker å slutte, og nå er det mulig å gjøre noe med saken. Hei! Vi røykstumperne har funnet en effektiv måte for deg å slutte å røyke på. Så snart du blir medlem av røykstumperne, vil du slutte å røyke øyeblikkelig. Og det beste av alt, du kjenner ingenting. For hver gang du tar deg en sigarett, knivstikker vi mora di. Denne mannen sluttet etter bare 14 dager. Røykstumperne, den mest effektive måten å slutte å røyke på. Bli medlem du også, og slutt å røyke i dag. Baby. Er det ikke deilig å høre litt skikkelig disco-musikk igjen da? Jeg bare elsker den groove biten, ja, altså. Det er mange som synes det er stilig å huske hvor de var da Kennedy ble skutt, eller hvor de var da Oddvar Brå brakk staven. Jeg er stolt over å huske hvor jeg var første gang jeg hørte Barry White synge. Og siden det så har hele verden min vært en stor disco-kule, altså. Jeg gjett om det flasher i skallen min, da. Funka boogie, baby! Norske havn og fjord.
deres hjem I marinen Der hvor bare min menn I marinen Kan du skaffe deg en venn I marinen I marinen I marinen Vi lær det sprute vilt på sjøen I marinen Du blir alltid så røm I marinen Alle barske gutter strøm I marinen I marinen yeah. Vel, da sier vi at vi kan prøve å få gjort det, at vi kan få lagt opp noen som er på tirsdag, tirsdag eller onsdag, hvis det skulle la seg ordne. Men jeg vet ikke, jeg kan ikke si noe på det hver tidspunkt, for jeg har fått tilbakemelding fra likevelsløtt, så skulle det være for en sin lykke med bedre. Og da jeg fremme ny. Ja, hei. Da, hei. Hei, sønn. Så du her på grunn av den jobben? Ja, jeg her på grunn av den jobben. Nå, så du så annonsen I avisen? Ja, jeg så annonsen I avisen på Sjømannskirka I Kjøben. I Kjøben? Kjøben, ja. Marihuanans fristed. Akkurat. Har du noen spesiell erfaring med dette yrket? Prøv å forstå meg, ja. Jeg vet at du synes at jeg ser ut som en dritt, men jeg har løpt halvannen mil for å komme hit, da. Løpt, så du har ikke bil, altså? Nei, jeg har ikke bil, og hvis jeg hadde hatt en bil, så hadde jeg ikke kunnet kjøre den. Hvorfor ikke det? Jeg har ikke sertifikat. De der skrullingene på biltilsynet, de nekter å gi meg et. Hvorfor vil de ikke det? Jeg aner ikke, ja. Jeg det hver dag, men de nekter å gi meg et. Det må jo være en grunn. Nei, det ikke noe grunn. Det går ikke an å argumentere med de folka der. De byråkrater, de vet du. Men jeg vet hva jeg skal gjøre med de, ja. En gang til uka, kanskje, midt på dagen, når det masse folk der inne. Så skal jeg ta og sprenge hele bygningen I lufta. Akkurat. Vel, jeg tror du kan bare legge igjen navn og telefonnummer ditt, så kan vi ringe deg tilbake. Nei, det går ikke det. Jeg har ikke telefon, ja. Jeg bor I campingvogna til broren min, og der ikke telefon. Og han vil ikke slippe meg inn I huset, for jeg har ikke sertifikat. Så du har ikke telefon, altså? Nei. Nei, han vil ikke slippe meg inn I huset. Han jo helt gæren, han akkurat sånn som de der typene på biltilsynet han. I forrige uke så ville han ikke slippe meg inn I campingvogna heller. Han måtte knuse et vindu for å komme inn der. Og jeg har ikke telefon. Vel, bare legge igjen navnet ditt, da, så sier vi at det holder. Den må du lenger ut på landet med, vei. Jeg vil gjerne skrive en søknad, ja. Hør her, det ikke nødvendig. Ja, men du vet jo ingenting om meg, du. Vel, jeg vet at ikke du har telefon. Ok, da får jeg bare sitte her og vente, da. Hør,
Har du noen erfaring med å føre bøker? Ja, jeg har god erfaring med bøker. Jeg har en hel eske jeg, i garasjen til broren min. De har jeg ikke engang lest. Jeg tror du misforstår behovet. Kanskje jeg skal prøve å forklare deg noe? Ja, gjør det. Altså, det vi driver med her i firmaet, det stort sett aksjer, verdipapirer, regnskap, føring av bøker. Vi trenger noen til å ivareta. Fuck! Jeg håper ikke dette kommer til å ødelegge noe for meg, liksom. Fordi at, du skjønner, prøv å forstå meg. Jeg trenger denne jobben her, vær så snill. La meg få lov til å skrive en søknad, da. All right. Vær så god. Har du noe jeg kan skrive med også? Vær så god. Takk skal du ha. Stian en god gutt. En buse. Hør, jeg tror det best du går. Hva mener du med å gå? Jeg gidder ikke å jobbe her. Jeg bare kommer hit for å teste deg, akkurat som du vil teste meg med dette jobbintervjuet. Jeg vil bare sjekke om du hadde noe sans for humor, ja. Det har du tydeligvis ikke. Jeg gidder i hvert fall ikke å jobbe her. Funka boogie baby! Plus presenterer en supernyhet for alle som bare trenger briller når de kjører. Ja, nå kan du få frontruter som tilpasset dine øyne. Med OptiPlus bilfrontruter ser du alle farer bestandig. Det eneste problemet du må lære deg å leve med er hvordan du ser ut ifra utsiden. OptiPlus bilfrontruter. Du ser bra ut, men du ser ikke bra ut. Denne forferdelige og uforklarlige historien som vi her skal rekonstruere skjedde i Oslo i det herrens år 1994. En stakkars hardt arbeidende mann var bare ute for å kjøpe seg et slips. Lite ante han om at dette kjøpet ville forandre livet hans fullstendig. Den stakkars mannen prøvde alle slipsene som butikken hadde å by på, men ingen av dem falt i smak. Han hadde nærmest gitt opp da. Ja? Jeg skulle gjerne hatt et slips, ja. Har du noe flere slips enn dette? Nå har du prøvd alle slipsene vi har i butikken. Bortsett fra selvfølgelig... Hva da? Nei, det var ingenting. Ingenting. Har du flere slips, eller? Ja, vi har et slips til. Men det vil du ikke ha. Du vil ikke engang se det slipset. Det er klart jeg vil se slipset. Vis meg det. Glem det. Det er ingen som har sett det slipset siden 1978. Samme det vel. Vis meg slipset. Herregud. Du er ikke klar over hvilke enorme krefter du er i ferd med å vekke til livet. Det slipset jeg snakker om er et ondt slips. Vis meg det slipset. La oss gå opp igjen, vær så snill. Jeg sa jo at det er et ondt slips vi har her. Ikke tale om. Vis meg slipset. Kom ikke og si at ikke jeg advarte deg. Jeg tar det.
Ta så rydde opp litt da, mens jeg tar og så strekker den litt på sofaen. Lite visste den stakkars mannen om at dette var det siste han noen gang skulle si til sin kone. Ekspeditøren i forretningen hadde ikke overdrevet. Ondskapen hadde sneket seg inn i huset, og det var bare sekunder før slipset ville kreve sitt første offer. Men det var selvfølgelig ingen som trodde på mannens historie om det onde slipset. Den stakkars mannen ble dømt for mordet på sin kone. Og uten at noen fattet mistanke, overtok slipset den stakkars, stakkars mannens leilighet. Hvordan kan noen tro at et slips kan drepe, og at Benny Borg er grunnen? Men politiets etterforskning og bombesikre bevis forteller oss at dette virkelig har skjedd. Da det onde slipset var en liten sløyfe, ble det plukket ut av kostymedammene på Chat Noir. Og i 540 Dizzy Tunes forestillinger var det brutalt lenket til Benny Borgs hals. Fylt av raseri og hat, fakset det onde slipset seg til TV Norges lokaler. Hei, det er TV Norge, det er Helene. Ja, du, han er ute og spiller golf. Vil du legge noe beskjed til han? Det blodtørstige slipset visste at Benny Borg snart skulle ha direktesending. Og intet sted ville være bedre å gjennomføre den etterlengtede hevnen. Have I told you lately that I love you? Have I told you there's no one above you? Fill my heart with gladness
take away my sadness. Ease my troubles, that's what you do. This town ain't big enough for the both of us. God aften. På Svalbard og i Troms og Finnmark vil det være lite vold først på dagen, men med fare for noen små slåsskamper ut på ettermiddagen. I Nordland og Trøndelag vil det bli noe tiltagende vold med frisk skyting på kysten, og postfunksjonærer i dette området bør være forberedt på enkelte haglbyger. I Norskehavet og rundt Stad, ned til Lindesnes, kan vi vente en kraftig voldsbølge på de mest utsatte kyststrøkene. Østafjells samt fjelltrakten i Sør-Norge vil det som vanlig bli kraftig kuleregn enkelte steder. Vi venter også tiltagende ran- og mordforsøk utover kvelden, og vi skal ikke se bort ifra enkelte spredte voldtekter. Utover natten forventes også en rekke knivstikkinger og skyteepisoder. Og temperaturen vil stige utover kvelden, og i flere diskokøer og innvandremiljøer vil den være på kokepunktet rundt cirka klokken 4 i morgen tidlig. Så til slutt skal vi ta en titt på voldsoversikten frem til lørdag. Vi venter først en frisk... Jeg har blitt bedt om å takke for i kveld. Det var egentlig Herodes som skulle gjøre det, men han kunne ikke. Så lurte han på om jeg kunne gjøre det i stedet. Og jeg er jo hans beste venn. Var hans beste venn. For kveld. Bam!